Jogging er veldig tøft til å begynne med. Det er veldig vanskelig å få en flyt I løpinga. Min måte å løse det på var å sette meg små delmål hele veien. Jeg begynte med å nesten ikke kunne klare å løpe 5 meter av gangen. Jeg utvidet strekninga hele tiden og presset meg selv. Så nå har jeg gått fra 5 meter til 1 mil. Den mila løper jeg nesten hver eneste dag. Neste mål å fullføre et maraton. Bare det å kunne gjennomføre et maraton, det en stor drøm, da.